Folkens, nå skal vi finne ut hvem som er de mest omtenksomfulle personene. Nå omtenksomfull. Omtenksomfullt. Omtenksomfullt. Er du omtenksomfullt? Ja, jeg tror det. Du omtenksomfullt. Du da, er du omtenksomfullt? Hva med deg da? Er du omtenksomfullt? Er det noe ingen som er omtenksomfullt nok til å svare? Omtenksomfullt. Ja. Du omtenksomfullt. Å, vent, jeg spurte deg i sted. Du omtenksomfullt, da. Nei, er du ikke? Du omtenksomfullt. Du omtenksomfullt. Jeg kan ikke snakke. Hei, jo. Du omtenksomfullt. Du omtenksomfullt. Du omtenksomfullt. Er du omtenksomfullt? Er du omtenksomfullt? Er du omtenksomfullt? Omtenksomfullt? Omtenksomfullt. Wow! Er du omtenksomfullt? Vegard er veldig omtenksomfullt. Du er så omtenksomfullt. Du er så omtenksomfullt. Hjertet mitt dunker når jeg tenker på deg. Ai! Hjertet mitt dunker når jeg tenker på deg. Ai! Mitt hjerte banker for deg. Du er så fin, jo. Hvis ikke du blir med meg, så drar du til Sveits. Du er så fin, jo. Hvis ikke du blir med meg, så drar du til Sveits. Omtenksomfull. Kan jeg få nummeret ditt? Jeg vet at du har meg, men det går jo fint. Men for jeg elsker deg uansett. Hater i meg fortsatt, men det går jo fint. For jeg elsker deg. Ja, ja. Du er så fin, jo. Hvis ikke du blir med meg, så drar du til Sveits. Selv om du er en tyv, så elsker jeg deg fortsatt. Du stjal hjertet mitt. All hjertet mitt. All hjertet mitt. All hjertet mitt. Jeg bor i Sveits. For det veldig fint der. Ai, du så fin, jo. Hvis ikke du blir med meg, så drar du til Sveits. Omtenksomfullt.